Hei og velkommen til en ny video. I dag så skal vi lage pepperkakehus. Og ha med meg mine to hjelpere. Der. Og så vi må dra handlingen til det vi skal ha med oss. Ha på pynt og gjøre klart. Ja, da er vi ferdig med å ta i handla inn, og da er det bare å gjøre klart å bak. Ja, nå har vi kjøpt inn juleskum, eller julenissa. Og så har vi kjøpt inn pepperkakehus, som vi skal ordne og pynte etterpå. Så har vi regnvann. Og selvfølgelig noen sopp. Så her. Jeg tror på at den er sånn det største fokuset. Ja. Ta det til deg. Sånn, da har jeg i hvert fall fått alt fiksa. Litt sånn knusing her og der, men det får det gå. Og tillegg til at de to hjelper mine stakk av. Så skal jeg begynne å pynte den. Da ser jeg meg fornøyd med pepperkakehuset. Det har vært litt krot med å sette opp, men til alt hjert så ble det ganske greit. Så den her ble den da. Ja, den hang ikke helt opp med listen. Nissegjengen og folkene og masse nisser mer. Mer nisser. Så da sier jeg egentlig takk for meg. Så snakkes vi i neste video. Så gjerne ta en tommel opp hvis du likte videoen, og gjerne abonner på kanalen min. Så snakkes vi i neste video. Hei.